God morgen til alle sammen. Og god morgen til alle mine fans. Har dere det bra i dag? I dag skal jeg fortelle noe om GoPro'er. De nye GoPro'ene er topp. Du slipper deksel. Du slipper ditt. Men det er en ting ikke de nye GoPro'ene kan gjøre lenger. GoPro 8 blogg eller 7 blogg. Ingen av delene kan faktisk gjøre det. Vil dere vite? Se introen først. Ja, vi må vel det. I dag skal vi fortelle dere noe spesielt. Du husker den andre GoPro'en som du følte med sånn beskyttelseglass som du måtte legge over? Du måtte bruke beskyttelseglass for å få lov til å selfies. Da gitt deg dårlig lyd og... Du ville aldri bruke de, du brukte de kun når du skulle gjøre ski og sånne ting. I dag kan du blokke med dem, for de har ikke det problemet lenger. Men før i tiden så var det sånn at det var alltid anbefalt etter du hadde filmet med kamera å formatere kortet, sånn at kortet ble reflashet, og så kunne du begynne. Men GoPro 8 blogg og GoPro 7 blogg har ikke reflash, så du kan ikke formatere dem her inne. Så da må jeg koble den brikka, den lien til den tjukken, og inni et dagkamera for å flashe og for å formatere den. For da vil det alltid stå igjen på baksiden at jeg har enda mye plass inne på kortet. Det var det som sto. Og da var jeg irritert og sa, nei, jeg har ikke så mye plass inne på kortet. Det skal ikke være mulig det. Nå er det ingen bilder og sånn der inne. Da fant jeg ut at da må du formatere kortet. Og det er viktig. Da formaterer du den sånn blir helt ny, så det ikke er tull å si det mye plass. Men det er jo litt drit når du ikke kan gjøre det på de nye GoPro'ene. Men du kan kun gjøre det på de gamle GoPro'ene som var før i tiden, så det synes jeg er litt dritt, folkens. Derfor jeg må gå over til spedfiskkameraet mitt og formatere den. Så ja. Men det blir vel sikkert ikke epic heller. Men det gjør meg ingenting, for jeg setter den beina i, formaterer den, og så tar jeg og legger den opp igjen, så det gjør meg ingenting. Men hva skjer når jeg er på ferie, kan jeg da formatere den? Nei. Det kan du ikke. Og du kan ikke gjøre det via telefonen heller. Skal verden leve med i en verden uten tilgang til det. Det blir feil da. Når du har filmet en lang video, så plutselig viser det seg at du har nesten ingenting på kortet, og den er fremme at du vises, du kan se det der. Ja, og hvordan skal du klare å få noe da? Er det sånn at du må slette videoene dine fra her etterpå? Ja, jeg prøvde jo det. Ingenting der heller. Det er så mye tull. Men så lenge du har gammel kamera og en sånn en ekstra ting, så kan du sette den inni, og så får du gjort det. Det er det eneste. Utenom det så vil jeg også fortelle at det er alle dere som skal reise med tog. De som skal reise med tog nå, de må jo oppleve dette som alle må oppleve. Og så har jo, når det heter NSB, sagt sånn og sånn. Og så har jeg lyst til å si, vi går og sier, hei, jeg skal ha tog til Oslo
Sånn når du skal hjelpe, vet du, kan du bare si, hei, jeg har bestilt deg. Ja, jeg trenger litt hjelp med den NSB-appen, sier de, sorry, det er ikke NSB lenger nå. Så kan du si rett ut, jeg skal fortelle noen ting. Stortinget sin feil. Hvis vi kan gjøre en ny endring i Stortinget, så er det vi som skal få lov til å bestemme, ikke Stortinget. Stortinget har gjort så mye feil. Og faktisk så kan det være det korrupt i Stortinget som ikke vi vet. Ting som ikke vi vet engang. Gjerne penger som er betalt under bordet. Gjerne at den ene personen har fått så mye. Gjerne at det blir for dumt. Ingen vet. For det finnes land som har det sånt. Og alle sammen på grensen er ødelagt. De kan bare få si til meg, kanskje de bare fjerner alle sammen på grensen for godt. Nå er det ikke sånn som det før du er på scenen, det er ikke sånn som før alle sammen på grensen er dødelag. Det pleier å være det. Så jeg er litt forbannet på det. Men jeg lever jo. Og så utenom det så har det jo begynt med at du ikke får hva du ikke får. Så sier de faktisk også de denne, du vet ikke en Bane Nord, det de sa, Bane Nord er det egentlig som eier. Egentlig så skulle det ikke være vi som heter togene. Det skulle heller ikke være had to go. Had to go. Vet du hva had to go egentlig betyr? Så nei, de må bytte navn. Had betyr hode. Had to go. Så det betyr hode skal gå. Det blir så dumt. Og vei betyr faktisk vei. Vi betyr vi. Fy. På norsk betyr det fy på en måte. Det er så teit. Og egentlig så har jeg lyst til å si til folk, vi reiser med Norge som ikke har råd til en døgn. Norge er fattigste land. Fattigste land. Vi bor i det fattigste landet, folkens. Bare vet det. Når Norge ikke kan ha navnet NSB, Norge kan ikke ha togene sine, de må selge togene til andre selskap, da er Norge fattig. Når svenskene ikke kan innrømme å si vi er det dummeste landet som finnes i Europa. Vi er det dummeste landet som finnes på jord. Statsministeren i det landet der skulle vært låst inne på sykken. Det er hans feil at halvparten er død. Det er hans feil at folk der nede lite. Det er hans feil at han ikke gjorde noe med det. Statsministeren kunne jo bare stoppe opp og stengt landet med en som sa Norge og andre og Sverige og Danmark gjorde, mens svensken sa det er bare tull å stenge det. Det er bare et vanlig virus. Ja. Hvis det var et vanlig virus, så hadde folk overlevd. Det var ikke influensaviruset, sant? Folk skjønner jo det. Men nå er vi jo heldige å bo i Norge. Men det skal jeg si, når du reiser med toget, så har jo de sagt hele veien, nei, det skal ikke være graving og bygging og fiksing på linjene og sporene i sommer. Og hva skjer? Nei, de skal holde på til 10. august. De slutter 10. august med å holde på med linje, med å fikse sporene og skinnene. Vet du hva jeg vil si det? Det er feil. De trenger ikke fikse det. De ødelegger jo.
Ja, da må vi stoppe på en stasjon, må du uansett stoppe på en stasjon, og da toget videre, og buss videre, vet jeg hva du sier. Der taper jo faktisk selskapet så mye penger, for det er de som må betale for buss for tog. Så da alle dere så håper jeg uansett ha en strålende fin dag, så ja. Nå har jeg ikke gjort så mye i dag, altså nettopp. Jeg tror egentlig lager meg noe å spise, men det har ikke blitt noe, så vi får se hva som er. Så ja, sorry for at videoen kommer til å bli lang i dag, men i dag så er vi blogg om, så får du få videoen over lang. Takk til alle dere som ser på. Husk en ting at hvis dere har meg på Snap, så vet dere selv at dere får vite når videoen ligger ute. Med en gang du trykker på abonner og trykker på ding ding bjella. Men hvis du er en av de som venter på at jeg deler linken til Spotify og sier deler linken til Snapchatten og sier hei, nå er det en ny YouTube-video ute. Da er du sen ute. For jeg gjør ikke det med en gang. Jeg lar videoen ligge jeg lar det gå en liten stund. Og så tar jeg den opp og sier det, men jeg gjør ikke det med en gang. Sånn. Og det må jo folk tenke litt også. Og så hater jeg mye av det at batteriet går jo fort, men så skal jeg lade gå inn nå. Det er ikke det som er problemet, det er problemet at jeg ikke vet hva jeg skal i kjøleskapet, men folk må jo vite at det også. Jeg pleier å dele den ut. Vi har isbiter. Så det var det isbiter. Nå begynner jeg å gå litt sånn da. Sånn. Ja, vi har noe mer å begynne å gå til blæsbiten av den. Vi må her hva skal spise i dag da. Jeg vet ikke. Så kommer jeg her. Jeg spurte om jeg hadde lyst på muffins. Nei. Aha, vet ikke. Det var muffins. Se her. Nå skal jeg få denne hente på skikkelig god kald. Jeg bare henter den tidligere koppen, glasset mitt. Så det ligger nytt glass inni. Yes! Jeg elsker disse glassene som man får tak i. Mer av disse glassene der. Du spør meg hvorfor? Ja, så nå skal vi ha litt is oppi. Nå har vi det. Og så hadde jeg at hvis du jeg må uansett sjekke litt på, men hvor gjorde jeg drikke jeg skal ha? Gjennom monsteren her. Ja. Jeg har ikke bestemt meg hva jeg skal spise i dag. Jeg har ikke egentlig lyst på noen ting. Men jeg må jo. Da blir det en crumble-tom av denne her. Denne her blir sikkert god. Smør. Og så var det selvfølgelig dansk salami, som er den original dansk salami fra Danmark. Og noen skjever. Utenom det, så er vel mitt måltid nå kjedelig. Ja. Manu leter, sjekk her. Manu leter, folkens. Det er bra kam. Veldig bra kam. Lignende form. Du ser det her, for ekstremt. Manchester Uniteds muligheter til topp 4 betraktelig.
Nå leder det bra kamp, nå streamer jeg, så håper du koser dere. Så ja, dette blir en kjekk dag i dag, både streaming og kamp, både samtidig, og så koser jeg meg. Men så håper dere uansett en strålende strak, så liker jeg. Så får vi se hva som skjer i morgendagen, sant? Vi gjør jo det. Nå er jeg fornøyd. Manu vann. Yes! Det er kun det det dreier seg om. Og hva lag det var. De klarer å skaffe seg en Champions League-plass neste år. Da må vi også si at hans sesong har vært vellykket. Absolutt. Greenwood startet. Yes! Og Bruno Fernandes. Det var en bra kamp, ja. Nå holder jeg igjen på med det, så nå... United har mange gode svar for Ole Gunnar Solskjær, som slåss på... Så i morgen, da skal jeg uansett, ikke i dag. I dag så er det tirsdag, nei. I morgen så skal jeg levere den ene hunden på Candlen. Vi skal levere den store hunden, nei, vi skal levere Toy på Candlen. Han skal der. Ja, han trives der og synes det er veldig kjekt, så han skal få kose seg der. Så skal vi ta med den lille hunden som har den andre hunden her med oss her. Og det blir veldig gøy, så dere får ikke vite hvor vi skal hen før i morgen. Kanskje jeg forteller det i morgen. Ellers får du uansett følge med snappen, for jeg tar igjen en snap hvor jeg skal. Uansett så får du uansett følge med det på neste blogg som kommer ut. Men uansett så håper jeg dere har uansett en strålende fin dag uansett. Så sier jeg på at alle sammen, til alle dere som ser på og koser i dag med hva skal jeg si? Som har koset seg i dag med å se på min altså nå holder jeg en sånn bare. Jeg håper dere har koset seg i dag med ja, det jeg skal si da. Det er noe som koser seg med bloggene. Takk til alle dere som sitter meg på streamen. Til alle dere som følger meg på Snapchat. Og folk med at jeg streamer og delt ut der. Takk til alle nye abonnenter. Tusen takk. Og takk til meg selv som har orket og stresset med å starte en ny blogg. Takk til alle nye, og takk til de gamle som denne dagen. Og så får vi egentlig se hva som skjer. De gangene dere ser jeg har en liten pause imellom, det er fordi at dere har mange som kommer inn, tenker yes, den kan jeg se. For noen ganger så har jeg en pause imellom, de gangene jeg gjerne, hvis jeg ikke har blogget noe særlig, så kommer det ingen blogg. Men har jeg blogget så kommer det, jeg skal jo blogge hver dag. Og hvis jeg ikke har blogget, så sier jeg det på Snapchat at det kommer nye da, og da forteller jeg jo her på bloggen også, så for jeg ikke har blogget på en stund. Men jeg har jo det. Så vi får se hvor lenge jeg kommer til å blogge på når jeg er der nede. Og hvor mange dager jeg orker å blogge nede. Men jeg skal faktisk prøve å blogge litt. Jeg liker bedre å ha den oppe sånn, for da kan jeg holde den sånn. Det synes jeg er greit. Men nå så har jeg også sett at jeg kan ta den opp sånn. Hei. Jeg må fikse denne stangen sånn som jeg skal ha det. Jeg liker bedre når den føler sånn, men hvis jeg kan helt oppe sånn, føler det som jeg ikke holder en stang, det føles som vektløs. Det er greit hvis jeg skal springe og sånn. Så jeg tar litt mer sånn da. Nei, det ble heller ikke noe. Sånn. Det var bedre. Uansett så liker jeg han sånn som jeg hadde den, men uansett så håper jeg han. Det ble ikke så mye snakking om ting i dag som ser bak, så er det bare min ting. Nå har du bare PlayStation bruk litt. For jeg skal innom, sjekke om det kommer til ny season på, om det kommer til ny season nå. På den nye kommer ut igjen. Og så når jeg kommer tilbake, så må jeg uansett oppdatere Fortnite. Det er det første jeg må gjøre når jeg kommer tilbake igjen. Ja. Det eneste jeg får spilt da er på mobiltelefonen, men jeg kommer ikke å spille så mye Fortnite når jeg er der nede.
Nei. Men uansett så har det vært så mye greier og sånn. Alle har jo fått musikk, ting og tang. Jeg tror det er det som skjer i morgen, sånn, ja. Jeg skulle se hvordan season var. Jeg hater at kort starter med ny season med en gang, kanskje eller vente lenge. Gjerne noen ikke har råd til et nytt Battle Pass eller noe der inne. Jeg synes det er greit når du har kjøpt Battle Passet, så har du det hele veien. Det er greit med Call of Duty Black Ops 4. Og så viser de helt ny trailer som jeg har sett så mange ganger før, der jeg ser og tenker yes, når de viser den ja, de viser den nye, sant? De viser den helt nye, men selv om de viser den nye, så ble jeg litt skuffet, for de viser jo heller ikke at det kommer en ny story. De kunne jo egentlig fokusert på å lage videre av den storyen som sluttet der inne. I måten vår for å vise meg en bra video. Så vet jo vi allerede hva som kommer til å gjøre. De viser jo den fyren, og vi vet jo at det skal komme en ny story mode. Kommer seg ut neste gang. Jeg likte story mode, synes det var topp, og synes det var mye kulere. Men nei, nå kom det season 4. Jeg har ødelagt det. Hvis du har kommet deg så langt, så får du heller ikke brukt din egen. Så du må få din i Battle Pass igjen. Og så står det at nei, du må installere for å få lov til å spille det igjen. Det synes jeg er feil med hele spillet. At du må installere multiplayer ferdig. Det er det eneste jeg synes er litt drit med spillet da. Men det er litt drit når du sitter og koser deg. Yay! Så står det, nei, du får heller ikke lov til å spille. Det er bare reset menyen. Faen, det er så teit. Installering pågår. Installere det nye. Delpakke 1. Faen, jeg har jo delpakke 1. Jeg har alle pakkene som finnes. Det er faktisk å lure folk til å si at du må laste en ny pakke. Jeg har jo alle pakkene som er i det spillet. Du trenger ikke å installere en ny pakke bare for det kommer nye ting i spillet. Det er faktisk å si. Så står det en ny delpakke som er inn her. Jeg har jo alle. Vi har jo alle installert da, ser du ikke det? Multiplayeren som skal installere pågår available to code modem for pakke 3. Og hvis du ikke har den, så får du ikke installert det. Så må du innom, så må du hente den igjen. Det er så sykt, folkens. Sånn er livet. Da egentlig skjønner du hvorfor jeg hadde kort. Du må laste den nye pakken som du ikke har. Og så kommer den i storyen, og så viser det deg at du allerede har den. Det er så teit. Det er det som gjør at det er så teit at du må laste en ny pakke for å få lov til å spille på grunn av å komme nye ting. Så nei, da får du ikke spilt og testet ut og sånn. Det var en ny season. Jeg hater at jeg nettopp betalte jo nettopp Battle Passet. Jeg kommer ikke betale Battle Pass i kort. Og jeg spiller nesten ikke. Men det er jo greit å ha det for det. Og nå skal ikke den være ferdig nedlastet. Jeg skal bare bruke 5 minutter den. Nei. Så nei, det er dagen min her må si at du må laste den nye delpakker og nye multiplayer. Kan du bare logge deg ut for bare, fy faen. Og så er det en lang DLC-pakke der også. Så gidder jeg å gå inn og si til meg selv, jeg får det suger. Det synes jeg får det bra. Og der får du DLC-pakke med en gang, og den er ferdig på 5 minutter. Her tar den så lang tid.
Så da blir det vel at jeg får teste den i morgen og sånne ting, men uansett, så er det sånn livet er med spill. Nei, og hvis du lurer på ting eller tenker på hva som ble sagt og sånn, så har ikke så mye å si. Nå kan jeg gi deg et hint. Det skal i alle fall... Nei, jeg trenger ikke gi et hint ennå. Jeg har ikke kommet til den dagen ennå. Men uansett så håper dere koser dere, og så skal jeg prøve å få den neste videoen kanskje litt tidlig. Skal jeg kanskje få denne videoen litt tidlig på... Skal jeg kanskje få den tidlig. Skal jeg kanskje få den tidlig ut på... Hvis jeg klarer det, så skal jeg... Hva heter den igjen? Redigere den tidlig. Og hive den ut tidlig. Sånn at jeg har 2 batterier ferdig ladet. Og så er det good to go. Og nå skal jeg bytte det batteriet her med en annen, skal jeg lade det opp, så ja. Men livet er som en sandwich. En veldig god sandwich å få på butikken. Hvis du går i butikken og kjøper den sandwichen som er den store, vet du, så kan du gå bak, så kan du se alle sandwichene som var før som ikke var i din tid, som er i min tid. I min tid så kunne du spise veldig god sandwich, som ikke finnes lenger. Den finnes nå i kronis. Pistasje-kronis. Hva er pistasje? Det var at du kunne kjøpe sandwich i pistasje i min tid. Det synes jeg var veldig godt. Den fantes, og det var veldig godt. Men nå finner den ikke lenger, så jeg håper at de som lager is kan få pistasjen tilbake i sandwich. De gjør gledene tilbake. Hvis de tar tilbake de isen som var før i tida, som var veldig gode, og de kom tilbake igjen, skal jeg banne på at folk som levde når de var ung og liten, sånn som levde før i tida når de var barn, kommer til å få gleden tilbake og spise den isen som var. Båtisen som er i dag er ikke den samme. Isbilen som er i dag er ikke isbil lenger, er ikke isbil lenger. Alle ungene sitter inne, spiller på Xbox, PlayStation, whatever de spiller på, data, Nintendo, Switch. De gjorde ikke noe annet enn å gjøre de tingene, mens jeg og andre, vi gjorde mye. Vi tok på rulleskøyter, hang bak den blå danske isbilen som kom med is, hang fast i sånne greier, opp den lange bakken, og han ropte, stoppet og kjeftet på seg. Vi fikk av og til kjøpe is fra isbilen for 10 kroner. I dag så er det ikke sånt. I dag er det nesten ingen som springer ut og skal kjøpe is. Det er nesten ingen som roper på mor si, mamma, mamma, det er en isbil der ute, kan vi gå og kjøpe is? Det er ingen som gjør det lenger. I dag er isbilen nesten ingenting. Isbilen kommer dun, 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 sånn. Ingen går ut og kjøper is. Eller den ding, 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 ingen. Nesten ingen i dag kjøper is fra isbilen. Du hører ikke isbilen så mye lenger nå. Før i tiden så du isbilen mye mer. Faktisk så skal jeg fortelle dere en liten fun fact som har gjort feil i landet. I dag så får du nesten ingenting godt å spise. I min tid så fantes det mye snop. Mye av den snopen som fantes i fjor og som fantes i min tid. Ja. I min tid så levde vi jo i 2008. Vi levde i 2008. Eller 2001 eller sånne ting. Eller 1988 eller 1999.
Så levde på de tidene der. Så vet du allerede at det ikke fantes mobiltelefon. Det fantes ikke internett, det fantes heller ikke datamaskiner. Eneste som fantes i den tiden der, det var bare at du fikk ingenting. Nesten ingen satte mobiltelefon eller noen ting. De som kun fikk PC i den tiden, det var de som trykte i aviser. Det fantes ikke nettavisen. Du kunne ikke bare gå inn på nettsida og lese avis. Du kunne ikke ta opp eksempel en iPhone her og si «Yay! Nå kan jeg se hva som står i VG i dag». Nei, du kunne ikke det. Eller ta den opp og så sette på bussen og se fotballkampen din på TV til Sumo eller på Viaplay. Da fantes ikke TV til Sumo og Viaplay. Og når de skulle se kampen, så måtte du se den på TV. Hvis du skulle se utenlandske kamper, så måtte du skaffe deg en parabol og betale ekstra abonnement. I dag så får du alt det pose og sekk med å betale premieabonnement på TV2 eller ekstra abonnement på Viaplay eller ekstra tilpakke så du kan se alle programmene inne på Dplay eller kampen der. Den tiden var det TV. Den tiden så fantes det ikke flatskjerm-TV. Det var ingen flatskjerm-TV i vår tid. Nei. Så hvis du har spør foreldrene dine. Spør ut, hvordan var de tid? Hvordan levde dere? Så sier han, ja, vi levde sånn. Jeg har spørsmål til. Jeg ser at vi har et fin TV, stor TV, skikkelig bra flatskjerm-TV. Hvordan TV hadde dere i dags tid? Da kan du se det med en gang. Klosse-TV. Første TV-en som kom ut, det var en sånn liten reise-TV du kunne hive kassetter inn i. Jeg hadde min første TV, det var en sånn liten klosse-TV med DVD-spiller. Så ja. Det var det jeg hadde, ja. Og det var det som var inne i den tida. Men når jeg forteller dere det, så kan dere tenke at i dag så lever vi mye bedre enn vi gjorde i min tid. I min tid så fantes ikke så mye ting på sykehuset i dag. I min tid fantes jo nesten ingenting. I min tid fantes heller ikke elektriske sparkesykler. Det kom elektriske sparkesykler i min tid, men de var ikke så gode som de er i dag. Det fantes heller ikke flatskjerm. Det fantes tjukke skjermer du spilte på. Det fantes ikke en PC-skjerm som var flat. Du kunne få et widescreen PC-skjerm. Det fantes heller ikke. Jeg skal prøve å vise deg her som du gjør. Det fantes heller ikke sånne som de gjør i dag. Det fantes kun klosser og sånt, så det var kun klosseskjerm. Store, ekle klosseskjerm. Skjermene veide veldig mye. Hvis du knuste en skjerm, så kom det gasser ut. Før i tiden var det sånn at når du satt foran TV-en din, så var det ikke sånn at TV-en din slo seg av. Sånn som du hadde på de TV-ene med deg. I dag kan du sette på hvor lenge du har TV-en din skal stå på hvis du sovner. Den tiden var det sånn at det var en stor klosseskjerm, og Sony hadde med, og veldig stor klosseskjerm. Den TV-en hadde ikke HDMI-kabel, han hadde kun skart. Vi hadde det i mange år, og
Ja. Så kommer spillerprodusenter ut med at nei, alle må ha SCART-kabler nå til de nye TV-ene. Så i dag så finnes det SCART-kabler til TV-ene. Men det er nesten ingen som bruker SCART lenger nå. Alle bruker HDMI. Så nå lever vi jo i en ny tid. I vår tid så kjøpte vi TV. Den tiden måtte vi betale NRK-lisensen for et TV. Kjøpte vi et TV til oss skal huset, måtte vi betale NRK-lisensen for det. Folk sitter jo ennå og lurer på hvorfor vi betaler for NRK-lisens. Jo, NRK har gjort en stor feil i landet. Før i tiden så hadde vi antenne som vi koblet inn bak i TV-en, søkte opp kanaler, fikk kun NRK, NRK2 og gjerne NRK3 og TV2 og TV Norge. Det var det vi fikk inn på de antennene, og det var gratis. Så vi kunne se på TV2 og TV Norge gratis. Og hvis du vil ha mer kanaler utenom, så måtte du kjøpe ekstra parabol og sånt, sant? Men i dag så er det ikke sånn, folkens. I dag lever vi bedre, sant? I den tiden betalte du for antenne bak i boksen, så hvis du ser hvis du går i butikken og sånn, og skal kjøpe helt ny TV. Du skal ha den nyeste TV som kan markedet, og du kjøper den. Når du åpner den, så kommer du til å få sjokk. Og lurer på, hva faen skal vi med en antenneledning når vi ikke bruker antenne lenger i dag i TV-ene? Sant? I de nye skjermene. Så her kommer fun-fakten. Jo, for inni antennene så er det en liten sensor. Så når de folka kommer på døra di, så kan de bruke en boks som kan skanne den lille antennesensen som er inni den antennepluggen. Som gjør at de vet at du har TV i dag. Og da må du betale for NRK-lisens. Og det er faktisk ulovlig, det NRK gjør. NRK har rettigheter på alle TV-ene som kommer til Norge. Og når TV-ene kommer til Norge, så blir alle TV-ene levert en plass. Så må, før TV-ene kommer i butikk, si TV-ene kommer fra USA, sant? De gjør jo det. Si Samsung TV-ene kommer fra USA, sant? Så har ikke den TV-antenne-plugg baki. Så blir den sendt inn, så blir den kjørt videre til et annet firma, som setter inn de antennepluggene med den sensoren i. Og da vil alle TV-ene du kjøper i dag få det selv om du ikke trenger det. Jeg mener det er feil at alle TV-ene skal ha det når du ikke har antenneledning. Vi har ikke bakkenett lenger nå. I dag, hvis du skal bruke bakkenett i dag, så må du kjøpe Riks-TV-pakken. Og da får du en dekoder som kjører via antenneledning og inn. Men i TV-en, det funker ikke lenger. Og så enkelt skal du tenke dere at Toshiba-TV-en som hun hadde, som hadde kjøpt i mange år, så hun kjøpte, som gjør at du kan ikke bruke den tennemottakeren. Den tennemottakeren, den gjør at NRK-folka kan gå forbi huset ditt og skanne at du har TV. Og du tar ut den, så forsvinner den. Så det synes jeg er skam og svindel for NRK. Kan de ikke heller ha sånn at hvis du kjøper Altibox-kanalen
Nextgentel, eller har kanal digital. Hvis du har kanal digital pakken, da skal du betale for NRK. Og det mener jeg er feil. NRK skal ikke betale for noen. Så hvis du fjerner den, og de kommer og ser, og du sier nei, dette her er ikke TV, dette her er en monitor, så sier de ja, du har ikke TV-antenne, så du har ikke TV. Så når de kommer inn og ser du har TV-antenne, det er TV du må betale, da kan du si direkte til fyren, du har ikke lov å komme inn og se at jeg har TV, og jeg har ikke rett til å betale NRK-lisensen, så lenge jeg ikke har NRK, så lenge jeg ikke har TV-kanaler, så lenge jeg ikke har tilgang til å bruke boksen min som jeg har nå, etter jeg sa opp abonnementet, og så lenge jeg ikke får noe uten å se på nett-TV, så sier de jo, du må betale for det du ser på NRK på nettet. Så sier du, jeg bruker ikke NRK på nettet. Eller noen ting. Så det er feil. Så lenge du må betale når du ikke nesten bruker TV når du ikke har TV-boks. Så det er feil. Men nå vet dere det, folkens. Så fortell vennene dine, familien din, at TV-antennen blir det for godt. Og inni TV-antennen så er det en liten sender som gir signal til boksen. Aha, han har TV. Vi dinger på til han. Sånn at vi kan skrive ned. Sånn at han må begynne å betale. Og det synes jeg er feil. Og så ja, hvis du fjerner den, så blir det monitor. Men uansett, folkens, så blir det strålende dag. Takk til alle sammen. Og takk til meg som ville gi dere en info om TV-er. Info om gamle dager, mitt liv. Og hvordan den var. Vil dere høre mer om sånne ting? Ting dere ikke visste. Som jeg kan kanskje svare på. Og det jeg kan svare på, det kan jeg fortelle dere her i bloggen, og det jeg ikke kan svare på, og ikke engang fortelle, det kommer aldri uansett. Men så håper dere sammen i dag. Trykk og like it, abonner. Del denne videoen med alle vennene dine. Og så håper jeg dere kan strålende fin dag. Gjør det.